I dag finnes det ingen støtteordning for vanskeligstilte med kjæledyr. Dyrebutikken Hundehjørnet på Sofienberg har valgt å hjelpe noen av de som støter på utfordringer. Gjerne ved å frakte fôr og annet hjem til de som trenger det. Har vi muligheten og kan, så hjelper vi til å transportere hjem for kunden. Noen eldre som er litt svakt i beins eller vondt i ryggen eller sånne ting, som ja, går og bærer på to kattesandesker, så blir det tungt i lengden. Fôr er en stor utgiftspost for dyreeiere. Hundehjørnet har funnet en måte å bruke mat som har gått ut på dato til å hjelpe andre. Da kan vi ikke selge maten til kundene våre dessverre, men vi sender det vanligvis i bulke videre til dyreorganisasjoner for eksempel. Til utlandet, til foodgården eventuelt hvis de ønsker å få mat. Vi prøver å hjelpe kundene våre også litt på veien her også. Ja, har vi muligheten så kanskje vi gir dem en liten rabatt hvis det står dårlig til noen ganger, som det kan gjøre. Flere av dem som får bærehjelp er meget fornøyd, men noen tenker på dem som også kunne trengt en økonomisk støtte. Tenk på de stakkars dyrene som går rundt opp, og mennesker som elsker dem. Og så har de ikke råd til å gå, for det er fryktelig dyrt. Ja, men vi har spart ting. Så ja. Ja, jeg synes en ordning måtte være fantastisk å hjelpe, men da må det behovsprøves. Og da blir det skilling, da blir det sånn klasseskill igjen. Beklager, det liker jeg ikke. Dyrebeskyttelsen ser de positive sidene ved å ha støtteordninger for vanskeligstilte med dyr, men er også klar over at det kan by på utfordringer. Det kommer nok veldig an på hvordan disse støtteordningene lages. For det er klart, mange har jo veldig stor glede og nytte av dyret sitt. De er en berikelse i livet, og for mange så er det en måte å få kontakt med andre mennesker og komme seg ut. I andre tilfeller, hvis det blir sånn at det skal bli at man tjener penger på å ha dyr, så synes ikke jeg det er en god ordning. Nei. For det er klart, skal norske staten sitte og fø på 10 dyr, da kan man kanskje si at man må beholde kanskje noen dyr, og så må de andre få nye hjem. Så jeg tenker enhver situasjon er unik, og man må ta hver situasjon for det det er, og alle må vurderes individuelt i slike saker.